Going home. Sehr gutes Soja. Going home to you. Det gjør vi, har det ikke dårlig vi. De sa at det var kasino. De sa at det var kasino. Hvor er den? Hvor i helvete er vi nå i forhold til sist da? Vi er helt i andre enden av båten sikkert nå. Helt bak. Her er tunnelen. Perfekt. 600. 299, ja, kostet han. Ja. Litt ekstra. Høstbuffet, ja. Det er knallopplegg. Kjørstrekk, da endte vi opp med å sitte på buffeten igjen. Det gjør vi, har det ikke dårlig vi. Ja. Men gud, når båtturen er over. Ja, ser godt. Ankommen vi er Larvik med 10 minutter. Ser godt og stor, ja. Tilpass. Det er så vakkert, Trygve. Ikke sant? Ja. Thank you.
Returen var hjelp på gassen til Trygve Røyk i det vi skulle kjøre av båten her. Vi får stoppe så snart vi får det til, og så kikk på. Det var bare at holka hadde løsnet, skrudd seg løs. Ja. Det var en liten amatørmekking. Ja. Det er væske da. Det var ansnitt som bandt rundt, hang bak på sykkelen, så begynte jeg å slenge. Så ja, prøvde å komme inn i hjulet. Ja. Men nå er det i ordning nå? Jeg tuta på deg, men du fikk ikke mer, så da må jeg bare stoppe. Men det er i ordning nå? Ja. Hva faen er det som skjer da? Nå har jeg grevet opp i den byen her. Nå begruser vi. Få se, Håkan. Hæ? Vi regner og regner. Men her er i hvert fall de to merkene som er synlig bevis på at du har vært sammen med oss. Takk, det var bra. Vi må klappe. Jeg synes du er jævlig tøff med den kobberetten. Ja. Sugarcoat er egen sugarcoat. Nei, det er egen sugarcoat. Men du kan alltid få noen tape fast. Gutta, vi var fram i Skagen! Yeah. Vær så god! Skal jeg hjem og klyva ved? Ja, ja, ja! Til og med kjørte man. Nei, det er ikke. Sender frem mye opplysninger? Nei, jeg måtte hjelpe henne. Han hadde kjørt seg og knekt begge beina. Så måtte jeg hjelpe henne å kjøre henne opp på hengeren. Yeah, right. Trygve? Hvor er vi igjen nå? Har et feiling. Men? Han har en båt med? Jeg så en bil fra Belgia foran oss. Jeg tipper vi er i Antwerpen. Som våre mat hos deg, tenkte jeg skal. Ja, og så hadde de sånn her. Det sa de med alkoholfritt, da. Ja, det der er jo drikkevann, Sten. Ja. Nei, vi får noe. Aqua, står det. Aqua, ja. Ja, det er drikkevann her. Det er sånn selters. Ja, nei, men da... Jo, men det er jo fint å ha. Da har vi noe da, i hvert fall. Ja, da får de videre. Da var Danmarksturen ferdig. Håper du har...